Ja, og vår kulturreporter Troy, han har på sin side opplevd en drømmedag. For denne helgen ble den årlige kvinnemessen avholdt på Hellerudsletta utenfor Oslo. Og der var også, naturlig nok, Troy. Her på venstre side så har vi et femininmeter, som da skal vise hvor mye kontakt jeg har med kvinnen i meg selv. For noe sludder! Skal vi bare dra, eller? Ikke nok med at kvinner skal lov til å jobbe og til og med eie sin egen mobiltelefon. Nå skal de også ha sin egen høymesse. Du synes ikke det er litt provoserende for oss mannfolk at det er en kvinnemesse? Jeg synes det er viktig for mannen at kvinnen steller seg. Ja, ja. Dere får jo holde på her da. Ja, tusen takk. Ja. Faktisk er jeg litt interessert i undertøy. Det må jeg innrømme. Jeg heter Troy. Hei. Hei. Jeg tror ikke jeg er noen sånn smykkeperson. Det er litt femi, synes jeg. Alle er veldig glad i smykker. Men ringene er ganske fine. Det var litt sånn... Det er egentlig en damering, men den kan fint brukes av menn også. Ja, ja. Dette var deilig. Åh. Du må lære å slappe litt mer, vet du, Troy. For at egentlig så skal du prøve å være så tøff, du. Men så er du egentlig en liten pudding. Det er sant. Stines ord sitter i meg. Kanskje jeg rett og slett har undertrykt kvinnen i meg i alle disse årene. Kanskje jeg skulle sagt det som det egentlig var. Ender noen ganger at jeg har behov for å grine litt, ja, liksom. Ja, det er klart. Kanskje få en klem, ja. Det er ikke alltid det er noen å gi en klem til. Alternativ medisin er sikkert tingen. Du har ikke noe til en kompis av meg som... Ja, han sliter litt med indre uro og en jeg kjenner. Er han mye stresset? Er han en stressende jobb? Ja, jeg har det. Eller han har det, ja. Ja. De øyebrynene må du begynne å nappe mye oftere, tror jeg. Og er det så flaut å innrømme at man liker ballkjoler? Det er noe som ikke passer her. Det er et eller annet som er gærent. Det er de grå sokkene. Det passer ikke til fargen på kjolen. Nå skal vi prøve noe som heter permanent lip line, var det det? Jeg vet ikke hva det er for noe, men det høres kjempeartig ut. Jeg kjenner meg som en helt ny kvinne. For en dag det har vært. Skikkelig deilig. Kvinnemessen 2003 kan jeg anbefale også for menn, faktisk. Ha det. Oi, oi, oi. Ja, det var i grunnen det. I morgen og onsdag så må absolutt vike for fotball her på TV 2. Men vi er sterkt og nydusjet tilbake torsdag. Æresord.